Reis dere opp. Morgen, vær så god. Sitt ned. Da starter jeg med oppropet. Og et lite øyeblikk bare. Linn. Eva. Nora. Gilan. Emilie. Espen. Katarina. Sofie. Ok. Astrid. Donja, er hun også nede? Greit. Oskar. Johannes. Maria. Aref. Divya. Magnus. Haben. Og Harald, ja. Det er bra. Har dere sett på It's Learning, på faget vårt, hva vi skal gjøre i dag? Ja, Magnus? Det stemmer. Vi skal se på multiplikasjon av parentesuttrykk med hverandre. To parentesuttrykk med hverandre. Men før vi gjør det, så skal vi se litt tilbake på det vi hadde på mandag. Er det noen som kan ta den regelen som vi lagde på mandag? Da kom vi frem til en sånn generell regel, husker dere, med noen bokstaver og parenteser og noen greier. Astrid, hva var den for noe? Ja. A, parentes, B, pluss C, parentes, slutt. Det var den oppgaven vi da hadde, også helt riktig som du sa. Det ble til det der. AB pluss AC. Regelen som vi brukte, den litt muntlige, var at det, den faktoren foran parentesen, den skal multipliseres med alle leddene inni parentesen. Og dette her er da generell form. Her har vi jo ikke noe tall. Det er gjort veldig lett, siden det ikke er noen minuser og sånne ting. Men den sier oss hva vi skal gjøre, så må vi ta hensyn til, som vi husker, hvis det er minuser, eller hvis det er tall her. Og som jeg poengterte, det at vi sier faktoren foran parentesen skal multipliseres med alle leddene inni parentesen. Det betyr at vi noen ganger kan få parenteser med flere ledd. Da må vi bare altså multiplisere med alle sammen. Så det var repetisjonen fra mandag. I dag så skal vi se på litt andre situasjoner, litt mer komplekse, og så skal vi kanskje komme til noe helt forferdelig nå etter hvert. Vi får se. Det første vi skal begynne med er noe lignende det vi gjorde på mandag. Jeg setter opp en to parenteser her. Sånn, da har vi en parentes hvor det står 2 pluss 5. Og en annen parentes hvor det står 3 pluss 1. Som vi da sa på mandag, så stod det et gangetegn her. Det samme gjelder nå. Men nå står gangetegnet mellom de to parentesene. Det er altså den ene summen som skal multipliseres med den andre summen. Og siden dette her bare er tall, så kan vi gjøre det sånn som vi gjorde på mandag, og det skal vi gjøre først. Vi skal legge sammen inni. Og Maria, den første parentesen, hva får vi der? Ja. Og i den andre? Riktig. 5 pluss 2 er 7, og 3 pluss 1 er 4, og vi står da med 7 ganger 4, som er, Emilie, 28.
det jo den måten vi gjør dette her på. Og vi trenger jo ikke gjøre noe vanskeligere. Men når vi har bokstaver inni dette her sånn, så er det jo ikke sikkert vi kan få gjort dette. Det er ikke sikkert vi klarer å legge sammen det her og få det til å bli 7. Og vi skal se på et eksempel. Dette er jo veldig likt det vi har her. Det er jo bare bytta ut femtallet med en A, og bytta ut ettallet med en B. Men nå kan vi jo ikke trekke sammen her. 2 pluss A, vi vet jo ikke hva det blir. Og hvis jeg bare for et øyeblikk hadde gjort sånn her, hva ligner det på da? Hva ligner dette her på nå? Magnus? Ja. Det ligner litt på den situasjonen vi hadde på nå. Og tilsvarende, hvis jeg gjør sånn, holder over bare den. Ja, nå lærer dere med. Bra. Hvis jeg holder over den, så er det også. Så det vi sitter igjen med er egentlig to utgaver av det der. Og hvis vi da ser det som at den skal multipliseres med alt inni den andre parentesen, og den skal multipliseres med alt inni den andre parentesen, ja, da får vi jo her 2 ganger 3 pluss 2 ganger b. Pluss A ganger 3, pluss A ganger B. Var dere med på den? Bra, bra. Skriv den ned. Vi har altså tatt hvert av leddene i første parentes, og multiplisert med hvert av leddene i andre parentes. Hvert av leddene der, ganger hvert av leddene. 2 ganger 3. 2 ganger B. A ganger 3. Og A ganger 3. Og 2 ganger 3, hva blir det for noe? Det kan alle svare på. Det er jeg helt sikker på. Espen. Helt riktig. 6. Og Espen videre. 2 ganger B. Riktig. Og videre, Espen. Da skriver vi 3 A, ja. Det er greit. Og A, B. Nå vil jo jobben vår her vært å trekke sammen litt. Det kan vi ikke på akkurat den her. Vi ser at vi har ett ledd med A, ett ledd med B, ett med A, B, og ett uten noen variabler. De kan vi ikke legge sammen. Vi får ikke gjort noe mer med dette her. Eneste vi skulle ha gjort, jeg skal ikke gjøre det akkurat nå, vi skulle ha sortert. Egentlig så bør dette stå med A-leddet først, så A, B-ledd, B-ledd og konstantledd. Men akkurat nå skal jeg ikke det, for vi skal nemlig gjøre noe annet. Harald, hvis vi, altså min påstand er jo her at vi har samme svar. Men det ser jo ikke sånn ut. Men Harald, hvis jeg sier til deg nå at A er 5 og B er 1, hva ville du gjort da? Ja, bytta ut bokstavene her med tallene, ja. 6 pluss 2 ganger B, som var 1, pluss 3 ganger 5, pluss 5 ganger 1. Sånn mener du da? Ja,
Det stemmer bra, det. Og så, hva vil du se da? Ja. 6 pluss, hva sa du? 2. Riktig. Ja. Og hvis vi legger sammen, nei, men se det, ja. Det blir jo 28. Så det jeg har vist nå, er at det å multiplisere alle ledd i første parentes med alle ledd i andre parentes, det gir oss egentlig riktig svar. Er ikke det litt fint da? Jo, jeg synes det var det. Vi bør jo havne på riktig svar. Og det gjør vi altså her. Det er ingen motsetning i dette her. Jeg sa jo, da vi startet med algebra, at det finnes ingen regler som kun gjelder for algebra. Det gjør det ikke. Og denne regelen her, vi kunne ha brukt denne regelen også i denne situasjonen, men det ville vært en omvei. Det ville vært tomvint. Så det gjør vi ikke. Men, altså, vi kunne gjort det. Skal vi se. Må jeg få litt mer plass her. Det er greit å ta vekk. Bra. Kan la dette stå litt til. Og så skal vi se på en av oppgavene i boka som tar for seg nettopp dette her. Og da blar vi på, ja, vi kan starte på side 62. Oppgave 240. Og vi skal ta oppgave 240b. Den er som så. 2 parentes 5x. Beklager, nå surrer jeg jo. Det var jo mandag. Vi skal ta på side 65 og se på oppgave 256. B. Der har vi A pluss 4 og A pluss 1. Den skal vi gjøre. Maria, hva var det regelen sa? Riktig. Alle ledd i første parentes multiplisert med alle ledd i andre parentes. Altså, A ganger A. Og så må vi se på fortegnene. Her er det bare plusser, så det er veldig greit. A ganger A. Jeg liker å skrive det, selv om det ikke er nødvendig. Men jeg liker å skrive, da vet jeg hva jeg har gjort. Pluss 4 ganger A. Og pluss 4 ganger A. Jeg mener altså at jeg liker å skrive ett tallet. Det er ikke noe behov. Og så utfører jeg multiplikasjonene. A ganger A, hva blir det for noe? Kom igjen nå, rekke opp den nå. A ganger A. Espen. Ja. Og A ganger 1, den klarer jeg også da. 4 ganger A, det er jo akkurat det samme som jeg har hatt flere ganger i dag. 4 A, og 4 ganger 1 er 4. Og her ser dere, og dette er veldig vanlig, men kun unntaksvis at det ikke er sånn. Her kan vi trekke sammen litt. Vi får et andregradsledd. A i A, pluss A pluss 4A, hva blir det? Astrid. Yes, det blir 5A. Og så pluss 4. Kan vi gjøre noe mer nå? Kan vi legge sammen den og den? Nei, det kan vi ikke. Vi kan ikke legge sammen det. Det er dobbelt epler, og det er epler, og det går ikke sammen. Så den fikk vi til. Veldig bra. Veldig bra.
Skal vi se på en som blir litt vanskeligere. Da må jeg ta bort her. Vi får med noen minuser nå. Da tar vi 2, 58, C. A minus 3, parentes, 3 A minus 2. Ja. Hva gjør vi? Det noen som har lyst til å diktere for meg? Magnus, du dikterer, så skriver jeg. Og så ja. Ja. Hvorfor satte du pluss der? Yes. Fordi du tok hensyn til de to minusene med en gang. Det hadde også vært greit, dere, å skrive minus 3 ganger minus 2. Det er det samme. Men Magnus valgte da å ta hensyn til de to minusene, og bare visste at svaret blir pluss der. Fortsett! Så, er det noe mer da? Trekker sammen, ja. Og to trekker under svaret. Flott, takk skal du ha. Vi ser det at dette er ikke noe spesielt vanskeligere enn det vi hadde her. Men det er dobbelt så mye arbeid. Og nå har jeg tenkt til å prøve å få... Jeg skal gjøre en til. Ja. Jeg kan gjøre en luring. Det kan jeg gjøre. For det er en ting vi kan komme borti. Jeg kan ta det før jeg tar en generell regel. Og da gjør vi 260B. Der står det 2, parentes, 2 A minus 3, og A minus 4. Sånn står det der. Og dette her har vi ikke lært. Men vi har lært det. Det er minst to måter å løse den her på. Minst. Den ene er å gjøre sånn. Da har vi jo lært det. Parentes multiplisert med parentes. Det er akkurat det vi har holdt på med nå. Eventuelt så gjør vi sånn. Da er det jo konstant, eller altså et faktor, multiplisert med parentes, og det lærte vi på mandag. Så det her kan vi. Men det er jo blandet her, så hva skal vi gjøre? Mitt råd er å gjøre en ting av gangen. Aldri er mitt råd da. Å prøve å løse dette her og få ett svar her nede, det blir to. Det jeg liker å gjøre er å ta det totallet og sette en parentes. Og så finner jeg ut hva dette her, hvis det bare var det, hva får jeg da? Og da har jeg 2a ganger a. Jeg har, og nå får jeg en pluss der og en minus der. Jeg tar hensyn til det først. 2a ganger 4. Jeg får en minus 3 ganger a. Og jeg får en pluss 3 ganger 4. Og så skriver jeg parentes slutt. For nå ser vi at nå har jeg
bare regnet ut de der multiplisert med hverandre, og det er greit. Og der har vi det. Så kan jeg bare fortsette med to tallet på utsiden. 2a i a minus 8a minus 3a og pluss 12. Skal jeg nå bare for litt sånn enkelhetsskyld gjøre det. Sånn, så jeg sparer litt plass her. Trakker jeg sammen de to. Og så gjør jeg det som vi ville gjort der. Ganger inn den. Den skal ganges med alle ledd, husker dere, ikke bare to, men alle ledd inni parentesen. Der kommer den regelen inn. Da får vi 4a i a minus 22a pluss 24. Og to strøker med den svaret. Bra. Da er det på tide med generell regel. Og da skal jeg gjøre akkurat det samme som jeg gjorde på mandagen igjen. Men nå blir det da A pluss B. C pluss B. Og da er det bare å begynne da. A, B. Nei. A, C. Pluss A, D. Pluss B, C. Pluss B, B. Må dere være stille. Ikke forstyrre nå. Der har vi den generelle regelen til dette. Det er den som dere kan skrive i regelboka, og som dere kan få bruk for når dere skal vite liksom, hva er det jeg skal gjøre. Og da må dere selvfølgelig bytte ut disse A-ene og B-ene, C-ene og D-ene med reelle situasjoner. Så den der er jo ikke brukende til så veldig mye, men dere kan bare erstatte med dette. Så har dere det dere trenger. Nå kan dere jobbe med oppgaver fra planen fremover. Og så er det en utfordring til noen av dere, hvis dere ønsker, å se på situasjoner der disse to parentesene er like. For eksempel 2 pluss a multiplisert med 2 pluss a, eventuelt 2 minus a med 2 minus a, og en tredje utgave 2 pluss a multiplisert med 2 minus a. Se om dere finner noen sammenheng her, men det er kun til de som synes dette her virker veldig, veldig lett. Greit, da setter dere i gang med å regne oppgaver fra arbeidsplanen.